Barentsøya, Nord-Kanada. Vinteren 1904, andre overvintring for Amundsens forskningsekspedisjon, som gjennom flere års målinger avdekker den magnetiske Nordpols omflakten tilværelse, men har Nordvestpassasjen som mytisk mål. Sjøveien fra Atlantet til Stillehav som de første. Imponert over inuittenes strupesang, Adolf Henrik Lindstrøm. Det sosiale midtpunkt, brobygger over motsetninger og konflikter mellom ledelse og mannskap, mellom akademikere og fangstfolk. Praktiserer sin vitenskapelige erfaring som geolog, botaniker, zoolog. Opplært på Sverdrups fireårige forskningsferd med Fram 2, som ga varige et kartverk og 36 vitenskapelige avhandlinger, mens Sverdrup gjorde Norges største landnom siden vikingtiden. Lindstrøm er mannen eskimoene kommer for å oppleve, som isødets byttehandler, matkunstner og entertainer, ekspedisjonsklovn, sjelesørger og psykiater. En dyktigere og nyttigere kar for en polfart tror jeg ikke finnes. Slike folk er ubetalige på en tur som vår. Sitat Amundsen. Hardangerjakten gjør er liten, sterk og stødig. Velegnet til grunne farvann, legger så fra land. Franklin-ekspedisjonens totale undergang med 129 mann spøker nok i mannskapets hoder. Eskimoene møter opp og tar avsked. Inuit-kvinnen Kim Aller er vakker. Hun har med veninner. Synes flatt mot horisontens kant, men at jorden vår er rund, vet jo alle at det er sant.